Kanskje det her er takk, folk som takk for opplysningen. Nå er vi her igjen, så vi er her vi. Oi da, og så beveget oss litt trærne. Ja, men hvor er vi skal da? Hva er poenget? Jeg vet at vi skal inn i pumpa, men skal vi til pumpe B først, det er det som er greia. I sommer så har vi gått helt fel. Eller skal vi til dynamit? Og spør dynamit først, så blir dere så nære oss egentlig. Nei. Ja, ok da. For da skal vi bare gå dit, og så... Oi. Hvorfor kan du ha night vision på kamera? Mest av å være bærende. Ikke at det er noe mindre creepy, men... Skal vi fortsette? Nei, vi fortsetter ikke. Jo, hvis vi... Vent da. Jeg tenkte han flyttet etter. Men vi gikk nettopp igjennom denne gruvegraden der, som sikkert er der nå. Den andre er langt borti der. Og så den veien inn her, sikkert, som er... Nei. Stengt. Jesus Christ, det er villig. Jeg er kærmert. Hvor skal vi igjen, da? Jeg vet ikke, jeg skal prøve pumpen i dynamit, men jeg. Åh, det er jo langt borti pakkes! Nei, jeg vet ikke, jeg tror det kortet er skikkelig større, egentlig. Ja, det er det jo selvsagt, men det er jo lengre borte enn pumpe A, B og... Jo, men altså, er det sånn at pumpe A var last? Pumpe... Ja, tenker du at du skal sprenge oss inn? Ja. Det gir jo mening. Ja, det gjør jo det. Så det blir en veien her, da. Så gjennom her? Ja. Nei? Nei. Herregud, det er creepy. Jeg tror ikke engang er det her, vet du. Tror du? Jeg tror ikke det. Nei, det er ikke noe der, men kan jeg. Burde... Av og til er det best å ikke se en drit. Aha. For da er det ofte at monster ser ikke det, eller? Du hauler der gurglinga. Ja. Tror du at den kan komme inn i her? Nei, jeg tror det er en grunn til at så ganger det her eksisterer, altså. Haha! Ha. Jeg tror det er snarveier. Jeg tror ikke det er sånne der gjemmeplasser for mennesker når det ser monstre. Farsken. Hvorfor kom den lyden? Det er jo å gjøre at jeg ikke tørs å gå ut nå. Ikke sant. Vil jeg ikke at jeg skal ha framgang i spillet? Helt greit, jeg kan sitte her og slå lommelyktet og gjøre noe ting. Det er helt ikke noe problem for meg, altså. Farsken er ikke noe problem for meg. Herregud. Neste gang tror jeg skal sitte i sommerrommet og spille sånn spill sånn at du kan spille. Jeg tror... ok. Du rakk vel å se det du har, ja? Hæ? Du rakk vel å se det som jeg så du nå? Nei. Jo, det gjør du. Du vil at jeg skal se det igjen. Nei, jeg rakk ikke. Jeg sjekket telefonen akkurat da! Ja, det gjorde du sikkert. Jeg gjorde det! Vegg. Ser du ikke det som står... Er det en sånn greie som står borte her? Skjerm var borte her, ja. Og han rører på seg. Han kommer nærmere. Nei, det gjør han ikke. Jeg er jo ganske sikker på han gjør det. Eller det kan være bare noe sånt, det skjer ikke. Han flytter på seg, det gjør han. Flytte hodet opp og ned. Pokker av og til skal du egentlig bare unngå sånne ting, men det er et sånt skilt her som viser hvor ting skal. Jeg føler at hvis vi reser oss opp og begynner å se på det, så kommer han mot oss. Men samtidig så har ikke spillet prøvd å drepe oss enda mindre at det egentlig gjorde da jeg klarte å komme unna. Så må jenta ville jo ikke drepe minst da. Nei, hun bare sprang litt på det. Men jeg tenkte, why are you not running, little boy? Nei, hva han heter? Mr. Adams. Why are you not running, Mr. Adams? Are you running yet, Mr. Adams? Ja. Så jeg skjønner ikke... Da begynte jeg å sprenge, da bare... Jeg tar sabre! Ok, da! Farsken, skal vi gjøre det? Ja, du... Nå sier vi hva for evighetes, ja. Da er vi i hvert fall tilbake på der, opp med den der... HP, opp med den der pumpa. Så helt sikkert med en gang du reser den, så sier vi. Ok, det var bedre. Foretrekket at den bare forsvinner. Det bryter med koren her igjen. Hvor? Ok. Nå er dotten mindre. Nå er vi der. Ja, og så beveger det seg litt. Hvordan vei blir det nå? Nå kommer vi gjennom den der, sikkert. Den øverste... Altså, du fortsetter bortover, og så skal vi ta første... Høyre. Der, ja. Første avsikker, skal vi si. Da skal vi komme til Storsom. Du ser til høyre der nå. Han er vant til å se, Crouch.
Vi har spilt litt... Ok. Er det et kart da, om du ser? Ja, takk og lov for at det er med kart. Ok. Vi fortsetter. Hvordan blir det da? Er det bare jeg som hører skryt? Hæ? Er det bare jeg som hører skryt? Det er oss som går. Det er jeg som går rett og frem. Ok, det også. Det er bare oss som logger skryt, ikke? Ja, ok. Jeg tror det blir litt mot høyre nå, til min høyre. Jo. Frem hit, liksom. Jo. Gjennom her. Sikkert. Sikkert. Også ned her. Ja. Ok, lys, det lover godt. Men hvordan vei? Nå er jeg lost igjen. Jeg rakk ikke å sjekke kart, eller? Med en gang, det er på den veien. Ja, den veien her, da. Hæ? Jeg prøver bortover her. Prøv. Ja, jeg skal prøve å late som ikke hører ekle musikken. Direkt til å høre mamma som skratter ut. Viking står og bjeffer. Ja, det er mest av bære, det. Nei, det er det ikke, for da... Nei, det irriterer vet du, Tommy. Yippie. Vi fant kanskje diamanten. Diamanten. Sprengstoffet. Vi fant sprengstoffet. Yay! Å, kartet. Og så se på det etterpå. Ja, vi fant sprengstoffet. Ok, nå... nå... Det irriterer meg at det prekker er nøyaktig det kartet, og ikke bare der du står. Dette er gruvær. Hvor mange er egentlig som har arbeidet nede i hoppet? Det var jævlig mange som du aldri gikk for deg selv. Ja, det var ordentlig creepy. Ja, for så det ut som det var fire soveposer. Jeg tror jeg rekna seks, faktisk. Ja, ja, men det er lite der også. Sprengemne. Å, det er en kode. Å, kodet. It's too heavy to lift, ja. Det er... Da, sure, mate. Trøya, den ser ikke akkurat så tung ut, egentlig. Nei. Hallo. Her er hun svak inn. Jeg må jo til å trenge. Kan du gjøre noe? Det er en note her til. Jo. Nei. Nei. Det er en note. Nei. Nei. Åja, ok. Ja, ja, greit. Og du fikk en sånn ekkel lyd. Ja. Å nei, er, du fikk bare masse av lyd der som ser noe haratt skåpet, liksom. F1! F1, ok. Der var noten. Ok, F, hvor er det F? F. F1. F1. Står. Ja, det har vi skjønt da. Jeg tror det er liksom tips, tror jeg. Ja. Nesten. Sånn. I'm beginning to wonder if we're going to die here. Å, herlighet. If anyone's going to find us at all. There has to be something more we can eat. There must be... someone. Ah, shit! du kan tolkes på to måter, kanskje gutten har lyst til å spise sin egen gjeng, liksom. Og du kan tolkes som at det må være noen som kan redde dem. Ja. Forsken. Forsken, da. Har vi satt det? Kommer vi oss ut herifra? Forsken, jeg vil ikke gå tilbake, eller da, vet du? Det skal sikkert ikke. Nei, det må være noe her. Skap. Ah. C4, står det? Ja. Sikker? Det kommer å se... Ja, ja, det kan ikke være noe man sier i første bokstaven i alfabetet. C4 er det jo mening. Det er jo explosive, den type explosive. C4. Ja. Hvor er det scenen? C. Er det B? Jeg bare, nei, C med det. Er det ikke C? Oi, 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 nå skjønner jeg kombinasjonen på det her. Begge C-eren skal stå på 4. Hei. Det er to C-er, vet du. C er... koblet til to støkk. Begge to må stå på 4, når du ser åtte kanskje skal være på B, så snutter du snu hjulet sånn at C er på 4 og B er på det kajden. Ok, så derfor det var to ene her.
Ja. Sånn, en. Så, da, når så du en kan være der, når to er der. Ja, da er du nødt til å finne ut hva jeg er først. Å herregud, det er ikke mye å komme. Nei. Hvis du husker på ty... Der skal ned som jeg finner. F1, C4.